Finner du noe gull? Hei, hei! Og masse gull! Oi, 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 hallo! Velkommen til en behind the scenes video. I denne videoen så får du blant annet se klipp som det her. Nei, klipp som det her! Det var sånn, den seriøst. Så det her er da behind the scenes videoen fra Smash-videoen vi lagde. Men det er en ting vi skal filme også, fordi at vi skal lage en scene. Du har sikkert allerede sett den. Men det var en heldig scene da Preben lå i badekarret. Ganske naken og deilig. Ja. Bada i Smash. Og det skal skje nå. Den skal vi filme nå. Så for de som lurer på hvordan vi fikk ikke så mye Smash, så kan du se her. Se her, du med. Smash! Det er Smash. Det her er da 43 kilo med Smash. Vi har selvfølgelig vært og koset oss med litt av det, men... Plus minus noen gram. Plus minus noen gram. Du tok et Smash fra meg! Jeg tok et liv fra deg! Du spyttet på meg! Ja, det er på kamera også. Demperk! Sorry! Det var litt sånn boks, kanskje? Nei. Jo, jeg må bare teste location først. Jeg må jo, siden jeg er star i denne scenen her, så må jeg liksom vite at jeg har det komfortabelt. Jeg får forsyninger og sånne ting, sant? Så det er veldig viktig. Skal jeg pusse telefonen din, Preben? Ja. Men! For helsikker! Du mener, nå er det så jævlig nasty! Nei, Dennis! Nei! Du sa ja! Med vanlig tannkast. Nora! Jeg vet du hvordan jeg hadde med katt? Dette var min highlight-video! Det burde ikke bli sluke, vet du. Tette røret. Det som skal bli gøy er å få alt opp igjen på barikallet. Ja. Ok, progress report så langt. Begynner å komme seg. Sånne smash-knips. Her begynner å... Du må ikke flytte deg, så kommer man smash under deg. Ja. Jeg må bare flytte deg til. Da har vi den siste smashen som skal opp i et heldig bo... Dette er bare smashen i deg, og denne her. Så ligger den Preben. Det er mye smash som ligger på gulvet, liksom. Smisøren. Vi skal ta de som er på vårt og skal ut på fjellene. De får smerte. Det er deilig, Preben. Ja, nå begynner det å bli litt sånn her... småekkelt, tenker jeg. Det er litt så jævlig nasty! Jeg er vinneren i dropp, og du er klart jeg vinner. Ha-ha-ha-ha-ha-ha! Hvor lå meg? Jeg føler jeg har spist mitt bøl. Så feil er det, Dennis! Jævla kik. Ups! Ups! Lukter det? Nei. Kan du drive av meg? Først skal du komme ned. Ok, så nå har jeg dusjet da, endelig. Det er sykt. Altså, jeg brukte nesten... Ja, jeg brukte i hvert fall en halvtime i dusjen, liksom. Se her da. Se i dusjen. Det er sånn her...
Det ligger... Æsj! Og så ligger øl og selvfølgelig masse sånne... Smash, som du kan ta vare på. Ruben kommer til å ta det med seg hjem, selvfølgelig. Men... Oppi det badekaret her... Så ligger det, hvor mange smash brukte vi? 11.398 enkle smash. Sånne. 11.000 sånne. Det kan ikke være noe man kan spade smash. Det var... Behind the scenes video av meg sexy posert i et badekar fylt av sjokolade. Type smash. Det blir veldig mye arbeid bare for 20 sekunder. Det er 5 sekunder stedende. Ja. Men allikevel, alt for kunsten. Husk å trykke like, og så snakkes vi i neste episode! Woohoo! Smash!